Ja, nå skal vi opp den Sigmund Groven. Så det blir veldig moro. Så ja, jeg vet ikke hvor mange år siden det så jeg pratet med en sist, men det vel en 30-40 år siden. Ja, det den andre, altså. Nei, nå har jeg fått besøk av en god gammel venn, Andreas Halmrast, som jeg ikke har sett på aldri så lenge, mange, mange år, men det var veldig hyggelig da han ringde og spurte om jeg kunne tenke meg å bli med på noen vise på den nye plata av hans. Jeg tror det kanskje like greit her, ved bordet her. Så det har jo vært så inspirerende, så at jeg har jo skrivet, så det blir jo stadig nye viser. Så jeg har laget mange, veldig mange nye viser nå mens vi har drivet og spilt til. Og det klart for meg, som, jeg, som var liksom helt ute av det i mange, mange år, og bare drev som bonde, så var det veldig, veldig inspirerende liksom å jobbe sammen med andre, at Så det var jo veldig moro og veldig fint. Fjorden blinker, månen vinker i et stjernehav. Fjord og natt og himmel og folk sæv i lag. Det var virkelig en slik sang som satt meg en gang jeg hørte den, denne her førjulssangen, altså. Det er en god melodi, og så er det jo en veldig ekte og fin tekst. Så, men det vet jeg jo fra før med Andreas, at det ikke er noe juks. Det er ordentlige saker, det er ekte. Det er jo kjenneverket ditt, det. Du evige, tidløse sjel.